Halla. Hei. Creepy del 2 har vi begynt på. Vi skal fortsette i dag. Det skal vi. Mm. ja. Men før vi starter Creepy del 2, så må du se hva som skjedde I den forrige episoden. Ja, det veldig fint det her spillet da. Og der har vi vår kjære søster. De slemme jenta fra forrige spillet. Og da drap pappa vår. Nei! Jeg må redde søsteren min. Du har det samme heksa! Vi skal til helvete, tror jeg. Så spennende. Spenning. Fart. Lett å spille start. Stein, saks, papir. Ja, stein, saks, papir. Ja. Stein, saks, papir. Vi har kommet cirka halvveis, faktisk. Sist, så, som du så, var vi inne I et uglehus. Hei, hei! Hei, hei! Ja, han her, vi var så nysgjerrig på om han snill eller ikke. Han ser ond ut på brynen. Åh, du sikkert så sliten ifra reisa. De bare blir med meg. Åh, tusen takk. Men jeg har det ganske travelt. Unnskyld min kjærlighet, men hvorfor hva det du driver og hvorfor haster du sånn? Jeg må finne en hule og finne lillesøsteren min. En ond spirit har possessed her. Ja, da ser du vel etter en gruve lokalisert I blodsprutøya. Åh, vet du hvor det Vis meg veien! Du høres ut som en desperat person. Vet du hva? Jeg synes du burde være litt mer kostbar når du møter nye mennesker. Ok, greit. Jeg tror jeg faktisk trenger å hvile I noen timer. Takk. Ja, kom ovenpå. Men jeg vet ikke helt hva jeg synes om de der taggene vi gikk forbi I sted. Drømmefanger. Nå vi fanget I drømmene. Ah! Hot, hot! Kom og spis egget mitt. Jeg gjemte inn litt. Ja. Jeg sa spis det, ikke tramp på det. Skal jeg trampe på alle, eller skal jeg ikke trampe på dem? Eller jeg skjønte liksom ikke helt hva som var... Hva skjedde? Noe skjedde. Hæ? Du daua! Så jeg går til høyre, og så går jeg opp. Og så... Der. Kom igjen, rekke det. Kom igjen! Smash it! Det var random hvor den går. Bra jobba. Takk. Bra jobba. Gå mot lyset! Ikke gå mot lyset! Jo. Rett inn I lyset. Ok, nei, på tide å rømme. Oi, jeg ser ikke helt bra ut. Hva det? Uh-oh. Det så veldig komplisert ut. Hæ? Uh-oh. Ja. Du skrur sånn at du kommer til riktig etasje. Jeg tror... Ja, han sovna det. Har du sovna den grønne? Og det sikkert, for nå kan du gå ut av den døra som du åpner på venstre. Ja. Let's go! Åja, han bare leder meg tilbake til søvn. Gi meg søvn, lille gutt! Ok, ja, for når den går over, så stopper han akkurat når den over han, ikke sant? Så går du igjennom. Ut. Nei! Hæ? Wow, du klarte det, Victor. Du må trykke på Z, så gjemmer du deg bak stolpen når han kommer og bare... Den må jeg fikse. Ja. Åh, jeg har en nøkkel! Take it. Yes. Mommy, mommy! Men kan du ta staven hans inn? Jeg vil ha staven hans, men den var vond å ta på. Men... du helt tilbake! Vil du bruke deg? Han 8-4-6. Ok, vi prøver det. Vi prøver det. Det tror jeg faktisk. Det kom liksom til meg. Ja. Det var ikke noen YouTube-video eller noe sånt som... Nei. Det var bare I hodet. Ja. Grønt! What? Døren åpnet seg! Åh! Og han viser at noe har skjedd bare med å liksom gjøre sånn. Åh, ja. Da vet du at da kan du trykke på den her. Videre. Åh, vi redder ikke engang der, stakkars kidsa. Ja, ja. Everyone for themselves! Ja, det der... Her båten! Ha det bra, uglefar! Vi ferdige med å være med ugla nå. Oi, det var mye lys. Fangen rømmer! Fangen rømmer! Jeg bare står her og ser litt av det. Det kan være drømmer. Ok, nå vi ute I vannet, og det betyr at vi skal til øya der hula med søstrene våre ser.
Asj! Ah! Jeg trodde det var poteter. Trykk på den! Du må, du må slå bort! Åh, oh, hei du. Oh. Klem. Hva? Hva? Der ble du spist. Og så der man gjør ting. B. B, åh, oh, ja, ok. Åh, oh, du, vent. For dette her er jo ganske gøy, liksom. Se så mye jeg koser meg. Nei! Hold deg unna! Gå vekk! Hæ? Han bare... sånn stiv heks. Du ser meg ikke. Og så på dem, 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 dem. Åh! Åh, nå er det intens, da! Nå er det igjen! Kom deg unna meg! Hold deg unna båten min! Ja! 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 Det var en sånn mare-takt, du. Ja. Og så nå sovner den, ja. Nå er jeg trygg. Ja, nå er jeg trygg. Jeg er klart det. Ja. Kapittel 3. Origin. Oi, har vi vært grå i håret? Vi har blitt en gammel mann. Ja. Eller bare saltvann. For når saltvann setter seg fast i håret, så kan det bli... Ja, så kan det bli litt hvit. Å, en liten grotte. Det var der vi skulle, var det ikke det? Ja. Tror du det er noe bak grotta? Det er noe sånn merket her, i hvert fall 2-1-1-2. Ja. Ja, da må vi finne et mønster her. Prøv å trykke på noe. 1-2, og da stopper den. Og da stopper Odd. Du klarte det! Gjorde jeg? Nei. Jo! Jeg klarte det! For en gang! Pippa! Ok! Ja. Okay. Vi er ekte gamer, boys. Ja. Og sommerfugler. Vi liker ikke sommerfuglene. De styr... Hello, Lars. Hei, Lars. Welcome to my home, Lars. You have become a man. Oi. The local population have gifted you some handsome silver in your what hair. What the? Hva er det som skjer? Oi, er det ikke en dame? Så du det? Se. Ja, ja, hun har jo vært der hele tiden. Jeg så ikke det før nå. Don't be afraid. Come to us. Nei! Lek med oss! Der er du trygg. Der er du trygg. Er det søstra våre? Ja, var det ikke det? Jeg tror det. Ja, en ting skal de dyrene ha. De har ikke god lukt i sand. Å ja, nei, dere var ikke søstre. Hut, hut! Han har gjemt seg akkurat for livet sitt, liksom, og så bare finner en brønn og bare... Å, der ligger... Oi. Da må vi prøve å... Hei, dere kan jo gjøre hele tiden. Mm, jeg kan bare lide. Ah, men da har du gjort det! Mm. You did it! Ja! Hvorfor er det forandret? Men det gikk! Å ja, vi klarte det. Å, dere den der, den der! Ah! Hva? Et annet monster in the service of evil! Oi! Oi! Dere hadde jo skjedd med oss hvis ikke vi klarte å rømme. Ja. Hei! De skjer liksom ikke helt til livet ut uansett, men... Åh! De spiser folk fra innsida! Og så blir de til sånne sommerfugler, for de bruker mennesker som kokonger. Uh-oh. Hun bestemte seg plutselig for å gå tilbake. Sopp. Nei. Jeg elsker sopp! Ja, da er det sikkert giftig. Vi får gift den larva som er på innsiden. Ja, smak på denne deilige soppeteen. Går det bedre nå, eller? Jeg vet ikke. Det er ingenting som har skriket. Jenta kidnappet deg, infestet deg med disse larvene som gjør at de blir til sommerfugler som de kan bruke i monster og styr monster. Jeg må bare hvile litt og så stikke av. Ja, ok. Men... Åh! Oi! Du tenker ikke på hvorfor han ligger der dev? Nei, det er veldig rart. Jo, hva er det her sporet? Åh! Oh. Ah, det er den marken! Den gikk inn i han i stedet! Fordi marken må finne en ny vessel, så den datt ned fra taket, krøyp bort av han og inn i han! Åh, shit! Sånn, ja. Så håper vi at den tror at vi eier den. Vær så god, kjekken! Sayonara! Hør med! Anders! Du kødde med meg! Dritrass! Kasses, it's like... Ah!
Og så lukker vi den her. Og så springer vi videre. Og så tar jeg den nøkkelen. Og så vet ikke jeg hva som er. Og så løper du inn der! Hæ? It's locked! Så må du sikkert låse opp. Ah! Han kommer! Han kommer! Der er nøkkelen, den er på ham. Åja! Nå. Nå. Nå! 5, 6, 7. Det er 7, liksom. Hvorfor er det 7? Rare greier. Så går vi ned. Så går vi ned, og så springer du. Og så går du, og så kniver du jenta. Oi! Og nå! Hva gjør jeg nå? Vi må drepe! Hei, Lars! Og så hun er liksom ground zero. Hva er det? En slags heks eller noe sånt som har... Ja, det er de laget kroner, sånn som du snakket om. Mm. Som gjør at hun kan snakke med dem igjennom de kronene, da. Ja. Åh, oh, shit! Det er jo her? Nei, eller jo, kanskje. Jo, hun begynte å grine. Oi, og der deva den edderkoppen nå. Jeg nøkker det. Ok, så hun deva altså når du tok av krona. Hele livet der med så fjuset med den her... Men da kan vi jo ta av krona fra søstra våre, da, for da dør hun jo. Ja, shit, det er sant. Da må hun bare forbli ond, da. Ok. Nei, da får vi prøve å rømme utifra her, da. Vi oppdager mer og mer, i hvert fall, om hva som er greia her. Så det er en sånn rar skapning, en mistress. Det var jo hun vi sikkert så i hula, da. Som bruker alle her jentene til sin bidding. Oi. Ok, en kirke. Ok. Så vi noe sted der det var noe fint til oss, sånn at det kunne vært? Vent litt, skjør nå. Skjør nå. Hvis man ser på dette bildet her, ja. På venstre siden så har vi en oppover, peker treet opp, dragen, facer krigeren til høyre, og krigeren facer dragen mot venstre, og så er den slottet fer opp. Er det virkelig det? Ja, da har vi liksom treet, dragen, ridderen, og slottet. Åh, what? Det er så sjukt. Hva er riktig lys? Pianoet. Hvilke tangenter som... Åh, ja! Ok. 1. Opprom. 1. 1, 2, 3. Opprom 2. 1, 2. Hæ, det er slukka. Sånn, ja. Der, ja. Yes! Åh! Bep. Bep. Åh! Oi! Hallo? Oi, det var mange også. Vi er de syv søstre. Kan du se oss? Kan du høre oss? De er ni søstre. Så klart kan jeg se dere overalt! Hvem er du? Lars! Søker for min lille søster, ja. Han heter Lars. Han heter Lars. Wow! Vi har passet på landet mot ondskap, men nå er vi bare puppets. Åh, for dem der er jo de der ekle monstrene som går rundt i skogen. Ja, så de er... Med horn og sånn. Åh, shit. Ja, det er sant. Så hun bare bruker dem. Hun har liksom... Ja. Good luck. Ok, så da vet vi hele storyen. Det er en ond heks, rett og slett, som vil ta over hele skogen. Og hun har til og med i en sommerfuglform klart å tatt over de her skapningene her, sine kropper, ved hjelp av å ta over alle her stakkars jentene, med å bruke gutta som kokonger til å bli sommerfugler, til å gjøre dem om til onde skapninger. De tar kroppene til, ja. Ha. Det er godt oppsummert. Ja. Og nå må vi, i tillegg til å få tilbake søstrene våre, så må vi også redde skogen. Rå jam, det her da. Kanskje du kan skremme henne? Hvordan skal jeg ta henne? Prøv å skremme henne. Bebo, bebo, bebo. Nei! Hæ? Jeg skal ta den sommerfangeren. Bare... Smekk han! Ja. Jeg må gjøre det. Uh-oh. Kom igjen, kom igjen! Jeg får ikke plass nedi der. Nei, jeg er for stor. En liten magisk sted i skogen. Det er der. Ah! Ah!
Du må sikkert gå ja, imellom boblene. Jeg må imellom boblene! Que, que, natura, du vil snart forstå. La det komme til meg. Skal jeg liksom opp eller ned her? Ja, si det. Ja, det er sikkert ned. Og der! Og skal vi banke på så mye? Nei. Å! Hufsa! Nei, jeg mener nøkken. Og vi må... Å, det er nøkken! Er det nøkken? Nei, det er heks! Det er nøkken! Så hver gang vi banker på, så kommer det en rune. Oi, hun har nese. For et neseskaft. Hun fang meg! Han er et ordentlig neseskaft. Men er det der trollmannen burde, kanskje? Ja, det funket! Nei, hun lukter jo her også! Nei! Hva skal vi gjøre med det snytteskaftet der? Ah! Nei, hun kommer først der, og så snyfy. Så gjemmer jeg meg her, og hun bare... Er hun inne der? Nei. Snyfy. Og så går jeg inn her, og så bare... Da må du bare inn her. Nei, det er ingen der heller. Ja, der går jeg. Trollmann! Hun kom fort denne gangen. Der kom jeg. Skal jeg bakse sammen igjen? Hei, hun lukter jo! Vent litt, jeg lukter jo fortsatt her borte. Jeg er så lei! Jeg lukter jo en søt gutt. Kjemmer meg inn nå? Nå må du jo komme igjen, kom igjen. Løp inn! Løp meg inn! Å, der! Hvorfor? You shall not pass! Du må redde søstra min! Det er viktige ting på gang her. Skogen trenger oss. Så han gjorde datteren sin om til sommerfugl fordi hun var så ond. Ulva drept mora hennes mens de var i skogen, og så ble datteren sikkert veldig hevngjerrig på skogen. Ja, og da har hun lært seg mørk magi. Gifta seg og fikk barn. Ok, så hun klarte ikke å drepe... Bjørn klarte ikke å drepe sønnen hennes. Men da ble hun så ond, for hun bare hatet skogen så mye. Hun har virkelig fått gjennomgå. Men hvorfor flyttet ikke fra skogen, da? Og hun elsker sommerfuglen, hun er en liten jente, så jeg skjønner ikke hvorfor hun er så sur. Han bare vil ikke bli til en sommerfugl. Ok, for hun skulle egentlig putte henne i en bur som skulle ta ut hennes mørke krefter. Men det klarte ikke noe å gjøre. Er vi sønnen hennes? Oi. Twisty. Ok, så da får vi vel det buret av han, da. Ja. Dere buret, nå skal vi ta med det til den hula, og så er det gjort. Da er det gjort! Ja, vet du hvor datteren ble nå? Å, jeg hule. Ikke si noe mer. Fokusere og tenk på det stedet. Ok. Ja, han griner. Mitt barn er barn. We're back. Hei, dere faren vår. Hei, de har puttet krona på faren vår også. Ja, da er det jo! Hun fikk to barn! Fordi vi hadde jo bare en far i starten av dette eventyret, ikke sant? Ja! And the plot thickens! Hun har gjenforent oss. Lars, den krona er til deg! Jeg vil ha krone. Vi skal ta over verden nå. Vi bare rensker skogen. Ja. Ingenting, det... Du, det er lykt! Ja, det er bare lykt, ja. Han begynner å grine. Jo, jeg vil bli med. Du vet ikke hva du gjør. Mamma er borte. Vi kan velge selv. Det er gøy. Vi velger jo selvfølgelig å lukke igjen. Vi gir ikke å fange. Vi blir med på noen sider. Ja, vi tar på oss krona. Og så blir vi konge over skogen. Skal vi gjøre det? Ja. Vi gjør det. Mother. Will I forget who I am? Don't be afraid, my son. You will not forget yourself. Let me help you become older and wiser. Mama, I missed you. Damme. My little one. Damme gjenforent. Yay. Ta på krona! Ta på krona! Ta på krona! Ta på! Og sånn ble Netherprinsen skapt. The Netherprinsen origin story. Wow! Da! Evil.
evil. Jeg elsker at du vil være den onde siden. Ja! Jeg tror vi valgte den beste slutten. Jeg tror det. Ja. Mm. Det var veldig kult. Synes dere vi tok det riktige valget? Skriv det i fellesskapsposten, da. Ja, gjør det. Ja. Og trykk abonner hvis du ikke har gjort det. Vi har bare 50 000 igjen til vi tar igjen Prebz og Dennis. Så... ja, let's go! Let's go! Woo! Takk for at du så på! Ha det! Ha det.